Fin den, fin den. Ja, vi har han, ja. Han er på. Jeg er på, Mattis. Ja, fine saker, Mattis. Likte du det her? Ja, likte det. Han har fått fisk. Det er en bensak, det her. Den gjør seg i gryta. Han gjør seg ikke enda. Han gjør seg ikke enda. Bare holder de press på han, Mattis. Ja, jeg må holde press på han. Her har vi han, Mattis. Her har han. Kjempefin ørret. Kjempefin. Ja, men det blir snaddermat til hundene i dag. Ja, det skal bli snaddermat. Ja. Nå det blir snaddermat det her. Ja, gleder du deg? Ja, gleder dere nå? Ja. «24. juli starter jeg å vandre fra Vansjavri mot Lustejokka. Vansjavri forsvinner bak meg, mens jeg stiger oppover høydedraget mot Solojar Jelas.
Fra høydedraget ser jeg Lustejokka blinke i den vidstrakte skogvidda som bølger i blåne bak blåne mellom skogene våre og Karasjok. Jeg tar frem kikkerten og sitter lenge og betrakter det vakre landskapet under meg. På plass her under. Det var skikkelig urskog. Her må man bare navigere nøyaktig, skal jeg finne fram hvor vi skal være hen. Jeg har en plan. Det var tett. Ja, jaggu med kontrast til høyfjellsvidda. Jeg skjemte nå litt av elva der framme, tror jeg. Jeg er vel kanskje på rett vei. Ja, jeg har nå fått slått opp teltet og ordnet litt på leirplassen. Jeg er hjemme til gutten, ja. Inne med til gutten. Ja, jeg kan gå på plassen sin. Og fyrt med et bål her og kose meg. Finere leirplass og stedet tror jeg er vanskelig å tenke seg i Norges. Nei, det er bare helt fantastisk fint her. Bare helt nydelig. Man har en tørning her. 360 grader tørning. Der har vi teltet. Bare 4 fletter og sandbank. Tørt og fint. Det er mye sumpland rundt omkring her. Her er det bra. Og en nydelig elv. Helt fantastisk. Ja, da er det første morgen ved den nye leirplassen med Lustejokka. Så det gleder jeg meg til. Man ser det var kaldt, det var 7 grader i går kveld, men nå har han steget litt. Han er faktisk oppe i over 12 grader, så det er jo litt positivt. Men det er litt mer, i går var det helt vindstille. Jeg måtte jo spraye oss med myggspray. Det var skikkelig mye mygg her, men det samme vi ankom. Men nå er det såpass vind her at det holder vel mygga litt unna. Så det er jo for så vidt greit. Jeg har en del ting å gjøre her på morgenen. Før jeg for på denne turen så tok hun unghund og Ranja Røverdatter og bedt hold i vadebuksa mi. Men den lappet jeg før. Jeg tettet med en sånn spesiallim før jeg for på denne turen, men det holdt ikke. Jeg var og vada i Vansjokka, så begynte det å leke inn vann der, så det var ikke tett. Så noe av det første jeg gjorde i går når jeg kom hit, det var å prøve å smøre sånn tettestoff på nytt igjen. For det må tørke i minst 12 timer. Så det skal være ferdig i 11-12-tida i dag. Da må man teste. Eventuelt får man bare vade og bivåt. Akkurat her er det veldig fint med å stå på den sandbanken og kaste der lang baksleng. Og så er det grunt. Han er djup på yttersida. Jeg vet at de som får storfisk her på fluestangen står ofte på sandbanker, for da er det djupere i andre kanten av elva. Så man får teste det. Noe annet som skjedde var at jeg sleit av bottensettet i Vansjavri.
Så jeg må lage meg nytt bottensett. Så det blir noe å gjøre her på morgenkvisten. Ikke hoven her for å lande på land.
Sånn, ha det. Ja, se der, der har jeg gjort klar det første bottensettet. Jeg var gått fri, for det hadde jeg jo ikke kork som flyteremedium for å holde makkroken litt oppe fra botten. Jeg måtte være litt kreativ. Jeg hadde med litt sånn celleplast, en ding som jeg hadde pakket inn i. Det må jo kunne flyte godt nok. Det er jo luftfullt blære inni den. Så vi satser på det. Det gir meg forresten minner til første gangen jeg var med det her stedet. Jeg sa vel 86 før på tur, men jeg har funnet det var i 1987. For jeg hadde med min første striår, han var 1 år gammel, han fikk jeg i 86. Da var jeg og Harald oppover Lustijokka med kano. Og vi hadde et forferdelig vær. Det var i juli måned, vi hadde snevær. Og skikkelig kaldt. Og elendig vitt. Og vi var ikke så drevet med å fiske i dårlige forhold den gangen. Så vi fikk omtrent ikke fisk. Det var iskaldt. Så hadde vi leiren cirka 1 kilometer nedfor her, og da tok jeg og padlet oppover, bare jeg og en grums. Og vi fisket ikke med bottensett, vi var ikke klar over hvor lurt det kunne være. Så jeg fisket med flytedubb, og så mens jeg satt rett oppfor her og skulle tre makk på flytedubben, så satt han grums bak meg. Og det var en sånn flytedubb i hardplass, han hørte sånne knaselyder. Ja, grums har spist sund flytedubben, så det var jo bare i biter. Men jeg slengte den ut, og det sakk til bottens. Og da fikk jeg min første lustøre, 2 kilo, takket være han grums. Så da fikk man lært at sånne forhold hvor fisken ikke vaker. Tenk på hele denne turen, 4. dagen, jeg enda ikke sett et vak. Så det er dårlige forhold. Ikke rart jeg ikke har fått noe særlig på fluestanga. Ja, han kom med regnvær, sånn som han hadde meldt. Det var faktisk planen at jeg egentlig skulle fære hit i dag, bare 1 dag til med vannsjavre. Men når Rigmor kom med denne værmeldingen at det skulle regne i dag, så valgte jeg å gå hit 1 dag før. For å holde utstyret tørt. Det er et helsike å gå i regnvær og måtte sette opp leir i regnvær. Så jeg har lyst til å gå et stykke nedover elva og prøve. Da må jeg manne meg opp og gå i regnvær og ha på ordentlig regntøy. Ta en liten tur i hvert fall. Men jeg tror ikke jeg tar med fluestanger. Da fisker jeg med bottensett og så med spinne. For jeg tror det er vanskelige forhold å bakslenge nedover elva. Ja, skål. Det har regnet så jævlig at jeg gikk over til konjakkstund ut på kvelden. Det har vært en skikkelig drittvær. Men nå har han faktisk holdt opp kvarter, så jeg håper det varer. Får tørka opp litt i morgen. Det er jo det jeg håper, jeg kan få en tørr dag i morgen. Jeg gikk langt nedover elva og fisket i pisseregnet. Jeg tok ikke med fluestanger, for jeg regnet med det var så tett nedover. Så tok jeg med at jeg hadde
makk og bottensett på den ene stanga, og sluk og spinne på den andre stanga. Og jeg fisket, men det var ingenting å få. Og gikk nedover og nedover. Prøvde noe alt mulig med spinnere og sluker. Jeg har en spinner som jeg bruker veldig sjelden, for jeg er så livredd for å miste den. Du får ikke kjøpt den lenger. Og den tok jeg faktisk fram i dag. Sist jeg brukte den i elv, det var i Stabburselva, da hadde jeg på en kjempeøre, i hvert fall 2 kilo. Men jeg mistet den dessverre på den spinneren. Og han Kurt, han fikk vanvittig mye fisk opp i Nord-Troms med den spinneren der. Men den er dessverre ikke å få, så jeg er jo livredd for å miste det. Så kom jeg nedover til, det var litt sånn lite sånn elvesig lite som gikk inn som bukt med litt sånn siv. Og der så stabbet litt sånn utfor stien som gikk der, og lagde litt sånn lite bråk, og da plutselig så for det ut en kjempefisk. Og jeg vet jo at ørreten, han kan gå inn i sånne viker for å jakte småfisk. Det har jeg hørt flere sånne si. Det kan være lure plasser opp gjennom Lustejokka, at ørreten kan gå inn i sånne små elver. Storørreten faktisk. Han er ikke, for der kan gjedda stå. Han er ikke redd for gjedda. Det er 4-5 kilos ørreter. Så jeg regnet med det var det som var. Det var en storing som gikk ut der. Og han for ut i hovedelva, og jeg heiv spinnen etter. Og så snellet jeg inn. Og plutselig ser jeg, det kommer jo faen meg den storfisken etter. Og han fer liksom å smake på den her spinneren flere ganger. Jeg tenkte at nå jeg prøvde å bremse så mye som mulig for at jeg ikke skulle snelle helt inn. Og plutselig så var den faen meg på en kjempeørre, trodde jeg. Men så fikk jeg den jo nærmere inn, og til min store skuffelse, det var jo faen meg gjedda. Og dæven altså, det var den store skuffelsen for han Torgeir Dahl i dag, at den storørreten forvandlet seg til gjedda. Og neste nå, det var jeg livredd for at gjedda skulle stikke av med en superspinner som ikke er mulig å få tak i. Så jeg hadde jo et helsikes liv med å prøve også å få inn det der. Jeg kjørte han prøvde å fære inn i det på nytt igjen inn i den elva med siv og stokker og greiner og faenskap. Men jeg klarte å presse han ut derfra, så gikk jeg oppover elva med den. Og jeg tenkte jeg må jo få berga den sluken. Så var elva så bratt, kanten så bratt at det var vanskelig. Men jeg klarte å få den inn på en sånn bitte liten banke der. Og fikk den jo sånn litt inn på land. Det var bare sånn her lite mellomrom så jeg kunne få den inn. Og så fant jeg meg en stokk og gikk ned og banka den jævla gjedda i hodet. Og fikk jeg til slutt såpass svimeslått at jeg klarte å berge spinneren. Og det var jo jæklig bra at jeg klarte å berge det. Ja, da er vi på vandring. Til snill, Mattis. I dag går vi oppover elva. Går gikk vi nedover. Hundene er ivrige til å bevege på seg.
Det her er siste fiskedagen med Lystejokka, så skal vi få noe, så det er det siste sjansen. Hun er merkelig livløs, jeg har ikke sett et vak, jeg skjønner ikke hva det er. Jeg må jo være fisk. Må jo være stappmett fisk. Det er jo merkelig. Jeg håper på vi får lykke der oppe. Her har vi den. Hvordan i helvete skal vi berge? Sitt der, Mattis. Jeg tror det er lettere sagt enn gjort å berge denne fisken. Det må være der nede. Der går han i strøm. Vi må få han inn her. Hei, Mattis! Ai, dæven, nå går han i strømmen. Helvete! Vi mistet han i strømmen. Ja, ja. Farvel, ørret. Det var en artig opplevelse. Ja, vi er på vei hjem. Klokka er 2:30 på natta. Det er mer sånn dritvær i morgen. Altså, jeg gjør det nå. Men først må vi gjøre elvekryssing over Sudnejokka. Få plass her, kom her unna! Ja, kom her! Ja!